Vi har noe som heter rekursiv relasjonstype, og det er en kobling mellom objekt av samme type. Den vil derfor gå ut av en tabell og inn i samme tabellen igjen. Så en ansatt leder minst ingen og maks mange ansatte. Og en ansatt kan ledes enten av ingen eller maks én. Det vil da se sånn ut. Og når man bruker samme feltet to ganger, så må man ha nytt navn på det. For å lage spørring av det der når du har bare én tabell, så må man lage en kopi av samme tabellen. Og det er fullt mulig å legge inn samme tabell to ganger når du lager spørring. Det kan også lønne seg å lage nytt navn på den kopitabellen. Vi må også legge til den koblingen. Og det gjør det å gi vinduet bare dra. Klikk på den og så dra over dit. Da blir det koblet. Det var rekursiv 1 til mange. Nå har vi rekursiv mange til mange. Og et produkt kan inngå i mange forskjellige produkt, og et ferdig produkt kan bestå av mange delprodukt. Så vi ser for oss at det er produksjon av sykler i et eksempel her. Ja. Og en sykkel består av diverse komponent. Og komponentene består igjen av andre ting. Det går an å løse det her ved å lage to tabeller. En for komplette produkter og en for komponenter. For å lage spørring, så må vi også ha kopi av tabellen og koble den til seg selv. I tillegg til den eventuelt mellomtabellen vi lager ekstra. Men det viktigste er jo at den der må være med to ganger. Vi har også rekursiv 1 til 1, og det vil si at en person kan kun ha relasjon til en annen. Men det er ikke nødvendigvis sånn at alle personer har relasjon til en annen. Derfor så går det an å skille ut relasjonene i en egen tabell. Og spørringen med dette blir likt som for mange til mange. Det vil si at vi må ha persontabellen to ganger.